I dag så har vi vært superheldige og kommet hjem. Ja. Ja, og da, hva har mamma gjort for noe? Hun bare gjør. Hun bare gjør, ja. Hun bare gjør, hun har laget middag. Ja. Så du rydda. Se, se, se så fint. Se, så fint. Var det fint, Alma? Å, så fint og ryddig. Nei. Hvor lenge kan vi holde sånn? Nei. Til i morgen? Ja. Ja. Til i morgen skal vi klare. Så nå er det dessert med is. Mm. Det er en rar is. Heia. Heia, mamma. Mamma søler her. Ja, det var jo du som søler. Nei. Jo, og så må mamma drive og rydde. Hæ? Nei. Det er skikkelig dårlig gjort. Hvor du skal hen, Alma? Hun må få isen sin. Hva er godt? Alma, jeg skal hjelpe deg. Jo. Det er bra. Jeg har ødelagt det. Neida. Oi, forsiktig med isen. Da har vi vært og handlet, Olivia. Ja. Vi har vært på butikken. Ja. Pappa skal lage seg green screen sånn at han kan streame med green screen. Skal du være Elsa? Ja. Ja. Så Alma skal være... Nei, Olivia skal være Elsa på stream, tydeligvis. Ja. Ja, ja, ja. Så det har vært en liten kveldstur på oss. Det var jo koselig. Det ser jo veldig fint ut her. Synes du ikke det, Olivia? Var det ikke fint? Det var fint vær. Se, er det den kjempefin? Synes du den var kjempefin? Ja. Ok. Kunsten er tydeligvis kjempefin. Så det her blir helt kongen. Så vi får se. Our DUI green screen project is underway thing. Jeg tror ikke det blir å fungere sånn som jeg håper. Men vi får se. Har du trua, Olivia? Tror du det blir å gå bra? Ja. Ok, ja, men da blir det å gå bra da. Det er endelig tirsdag, er det ikke det? Er det tirsdag? Det er tirsdag i dag, og vi skal se på en ny hest, Olivia. Olivia, skal vi se på en ny hest? Hæ? Ja, svarte hester, ja. Vi skal se på noen nye hester. Heldigvis fant vi har noen som er over gjennomsnittlig hesteinteressert her. Det er egentlig alle sammen er hesteinteressert her. Så fant vi jo ut at hvis vi skulle på Facebook, så var det kanskje noen som hadde, noen som vi kunne låne. Og det var det noen, og da var det noen som faktisk er rett akkurat hvor vi bor. Først har vi hatt en annen plass hvor vi har kjørt i sånn 20 minutter. Se her, ja. Så dette er jo en kjempebra løsning for våre sted. Så vi får bare håpe at det går bra. Er det noe bra med deg, pappa? Ja, det er hæsta. Leser du bokene? Ja. Ja.
svensk bok om björnar. Gillar du den? Ja. Jag gillar du den? Ja. Tycker du den är fin? Va? Frågan är om du förstår vad jag säger till dig. Gör du det? Ja. Gör du inte det? Björnarna? Ja. Ja. Ska vi titta här? Vad är björnar? Björnar är stora, nej, lurviga djur. Det finns över hela... Va? Vad gör du? Ska vi snart norsk titta där? Titta, nej. Vi tittar där. Nej. Okej. Okay. Kalske, what's up? Ja. En, två, tre! Bra! Du löva. Är du löva? Ja. Ja, du börjar få tänder. Ja. Du börjar få massa tänder. Oj, oj. Det var sådana i vännen. Ja, du syns det. Ja, som hun nevnt. Vi har vært nå på påskefrokost. Var det godt? Ok, tipp topp, tommel opp fra mamma selv, tydeligvis. Så nå skal vi da se. Vi kan komme oss på jobb. Snør meg feis! Jeg vet ikke om dere kan se det her, men... Bare for å sette litt i perspektiv, nå er det da midt nede i Nydalen, og her er det altså da skispor. Det sier litt, så det er noen som har litt luft tydeligvis til å ta skien fatt for å komme seg på jobb. Det synes jeg var litt kult egentlig. Hoi, hoi, hoi. For et styr jeg har vært i dag med det der været. Jesus fucking Christ, jeg tror jeg søringen aldri har sett seg med seg. Så nå... Vi har funnet ut at han far har laget ferdig biff og i hele tatt. Og kona fant ut at, eller jeg tipset vel egentlig om, at det kanskje er lurt å bare ta akebrettet og hente ungene. Fordi ungene de går i barnehage, skal vi se om vi ser det. Borti der, imellom der. Mellom det røde huset der oppe på toppen der så ser dere et lite, eller et lite, det er ganske stort. Men i hvert fall, der går ungene i barnehage. Så... De driver nå og er på vei nedover med akebrett, som ikke går så veldig fort. Men minst det som er litt trøtt og sliten og sur, så jeg skulle da lage middagen klar, men det tok jo alt for lang tid. Så nå legger jeg under folie. Å, herregud, en dag. Jesus Christ. Men det er greit at man har en sånn jobb, at man kan jobbe litt hjemmefra der, for det var helt, helt crazy i morges. Og bussen her oppe stod på tvers med liksom hadde rygget bak og trøffet en sånn løktestolp. Tatt helt av, så nå er jeg veldig spent på hvor trøtt. Oi, nå ser jeg ikke opp meg. Hvor trøtt de her stakkars ungene er, egentlig. Jeg tror de er litt ganske så trøtt, men ja, dere så jo hvordan det var fra de forrige klippene, så... Det er liksom, det var tørt, det var ikke noe snø her i går. Det var ingenting. Nå har vi liksom den høgen her. Jeg hadde grønn plan i går, hadde jeg. Der borte så står bilene liksom stablet opp inn i snøfokk. Så, ja. Middagen får egentlig bare stå litt på vent. Skal vi se, vi må se på det her. Her, far har laget. Kom igjen, there it is. Mørbra fra Sverige. Dette er ikke en bra vinkel. Takk feis. Ok, see you. Shit ass. Det er en ny dag, ny mulighet til alt sånne ting, men... Den snuen der oppe på taket her er jo faktisk helt livsfarlig nede i byen. Det er jo risikosport det her. Jeg var vittne til et kvinnfolk som foregikk og kastet her, og så kom det faen en sånn snø. Hva faen? Nei! Det var helt sykt. Det er snø. Så den kom ned liksom. Så i dag så er det risikosport å være i byen. På jobben min så skal jeg utvikle et spill. Fordi vi har noe som finnes som heter Oka Bay. Dette er en bil til sang.
Så jeg tror det blir en fin dag I dag, selv om at gårsdagens aftermath nå over. Jeg likte at nordlengene setter flir der oppe I nord. Pluss at halvparten av de som bor her jo nordlengene uansett. Så nå skal vi bare prøve å ikke dø. Ha en fin dag, folkens. Fin fredag. Shit. Du må kaste med meg, kan? Du, vær forsiktig. Åh, nå fikk jeg så ond. Åh, han så synd I pappa. Ikke det! Åh! Ok, hent Alma. Hent Alma, fort det. Her har vi et lite pro-tip, folkens. Hvis dere tar opp de her på juspakken, så blir det litt... Ja. Så åpner man litt av vakuum, og dermed så blir det ikke så stor sjanse for at man faktisk sør. Pappa! Veldig lett å snakke med folk. Ja! Hva var det? Ja, men maten ikke ferdig. Maten ikke ferdig enda, vennen. Det snart ferdig. Jeg prøvde å si, fortelle folk noe her. Men ja, I hvert fall da, så blir det mindre sannsynlig for at man griser ut av de tutene når ungene blir klem. Så bare ta for brett de der lappene opp. Så åpner man et lite vakuum, dermed så får de mer plass inn I. Så det mindre sjanse for at ungene tar den der klassiske at de klemmer og får alt I truten. Ser ikke at det umulig, men jeg ser bare at det mindre sannsynlig. Fly, fly. Hallo alle sammen, I går så var vi en tur I Sverige. Ja. Ja, hva vi gjorde I Sverige, Olivia? Vi tar dyr. Ja. Og hestene. Ja. Og sånn. Og sånn, ja. Hei, Anna. Skal du også være med? Hva vi gjorde I går, Anna? Du har slått øyet ditt. Så det var kanskje litt vanskelig å se det, egentlig, den tanken. Du, Alma, kan vi få se på øyet ditt? Kan vi få se på det øyet ditt der? Du har fått et kutt. Ja, du har fått et kutt, du, snublefot. Jeg har ikke kutt. Du har ikke kutt, nei. Nei. Nei? Ikke du heller. Ikke jeg heller, nei. Nei. Men I går så var vi og handlet I Sverige. Vi handlet litt kjøtt og litt brus og litt sånn her til The Gathering. Du bruker sammen. Som mamma og pappa skal være med på I år. Røde meg stille, hvis du kommer. Skal dere være med på TG I dag? Nei, I år? Ja. Ja, du skal være med og bo I huset. Ja. Det var, det måtte vi da få til. Jeg bor I huset min. Mhm, for pappa skal på sånn som er I dag. Hei, jeg ville du dine. Hæ? Nei. Men jeg sier til Anna. Åh, du sier det til Anna, ok. Anna. Ok. Det ikke lov å ikke. Du har vært litt uheldig på morgenen I dag, Anna, ikke så? Det lov. Du? Åh, ikke bare min, da. Nei. Så I dag så skal vi I bursdag. Skal vi I bursdag I dag? Ja. Skal vi I bursdag. Og så det jo nær gata og alt sånt her sted. Og så får vi besøk snart av et vennepar. Så det blir koselig. Men, uff, hun får et skikkelig sånn kutt og Alma, stakkars. Ja, var det vondt? Ja, det var nok litt dumt. Ja, ja. I morgen ser det en ny uke. Jeg håper at dere har det fantastisk. Så ses vi. Ha det bra.